Hjerneslag er den tredje vanligste dødsårsaken i Norge. En som rammes av slag må raskt til sykehus for behandling. Hvis du mistenker hjerneslag, må du straks ringe 113. Jo raskere pasienten kommer til sykehuset, jo større er sjansen for å unngå skade. Hjerneslag oppstår plutselig på grunn av blodpropp eller blødning i hjernen. Symptomene kan være forskjellige. Du kan se eller merke det i fjeset. Du kan se at deler av fjeset er lammet. Du kan se eller merke det på lammelsen i armen. Du kan ha problemer med språket, utydelig tale og vanskelig med å finne riktig ord. Ser du eller merker du dette, må du straks ringe 113. Hvert sekund teller. Du kan se nøyere etter symptomer ved å be en person om å smile, be henne om å løfte begge armene, eller be personen si en enkel setning. Vi har laget en huskeregel som skal minne deg på symptomer. FAST. F for fjes og lammelse i fjes. A for arm og lammelse i arm. S for språk og språkvansker. Og T for tid da sekundene teller. FAST er engelsk for raskt, som minner om at vi raskt må kontakte 113. Fjes, arm, språk, tid. Hjerneslag. Redd hjern. Ring 113.